president. Som saksordfører på en god måte har redegjort for, så handler altså dette om forslaget om at ordningen om pleiepenger i folketrygden, som er etablert for å sikre inntekt i perioder med inntektsbortfall når foreldrene må ta ansvar for opptrening, rehabilitering og habilitering for syke barn. Og I 2003 ble det etter politisk beslutning bestemt at de som har behov for intensiv trening og habilitering skulle få tilbud om dette I spesialisthelsetjenesten med mulig støtte etter folketrygdlovens paragraf 522. De foreldrene som I dag har rett til pleiepenger for å delta og legge til rette for intensiv trening og rehabilitering, har nå fått beskjed om at retten til pleiepenger opphører fordi Navs forvaltning har gjort en ny fortolkning av pleiepengeordningen. Denne nytolkningen skjer, uten at det har vært noen ny politisk behandling. Og jeg har jobbet spesielt på disse sakene helt siden 1998, og det har ikke vært tvil om hva Stortinget har ment skal være intensjonen med støtte og bistand til disse barna og foreldrene, og at Navs nye praksis bryter med denne intensjonen og klare ønsker fra Stortinget. Også fra de rødgrønne partiene som tidligere har vært med på dette. Nå ser det altså ut til at støtten opphører. Og Høyre mener at den nye fortolkningen og praksis I særlig grad rammer de familiene som har basert seg på å tilpasse seg disse ytelsene. En konsekvens av omleggingen vil bety at det etablerte treningsprogrammet må opphøre fordi foreldre må være I fullt arbeid for å forsørge familien. Dette vil føre til et dårligere tilbud til barna, og I mange tilfeller behov for mer kostnadskrevende tilbud I kommunene. I dag koster det med den ordningen med pleiepengene og det som blir etablert rundt barna og familiene, ca. 1 million kroner per barn per år. Hvis kommunene skulle overta denne omsorgen helt alene fordi at foreldrene ikke orker mer, så vi oppe I 3 millioner per barn for hvert år. Så dette viser jo at disse familiene sparer samfunnet for mange millioner hvert eneste år. Og det jo svært viktig med forutsigbarhet I tildelingen av ytelser fra det offentlige. En forutsigbarhet som ikke forenlig med den praksisendring som nå skjer. Statsråden har I brev til Stortinget uttalt, sitat, «Jeg forstår at dette kan oppleves som vanskelig for de familiene som har innrettet seg etter tidligere vedtak om innvilgelse av pleiepenger, som de ikke hadde krav på ytelse. Selv om de ikke hadde krav på ytelse. Dette provoserer meg enormt. Den praksis som har vært etablert med å tildele pleiepenger til disse familiene, har, som jeg var inne på tidligere, vært et klart politisk ønske. Og statsråden fremstår som veldig uinformert faktisk om hva Stortinget har gjort vedtak om. Og jeg synes det ganske oppsiktsvekkende at hun uttaler ikke hadde krav på. Statsrådens vektlegging av varighetsprinsippet I vurderingen av om disse familiene skal ha rett til pleiepengene en endring av gjeldende praksis og I strid, vil jeg påstå, med Stortingets ønske. Denne saken synes jeg nok et eksempel på at Arbeiderpartiet mer opptatt av å forsvare systemet og paragrafene enn å stå opp for enkeltmenneskene og hva som best for dem. Det for så vidt ikke noe nytt, så egentlig skulle jeg ikke la meg overraske. Men I denne saken så synes jeg det så hjerteskjærende. Det dreier seg om de absolutt svakeste barna, de mest belastede familiene, og det vil få store konsekvenser. Og det dreier seg om ca. 50-60 barn, og foreldrene som dag og natt, år etter år, gjør en enestående innsats for sine barn. Og konsekvensen at de nå, som en mor sa, rett og slett må gi opp sine livsviktige prosjekt for å hjelpe sine alvorlig funksjonshemmede barn til et deltagende, verdig og ikke minst lærende liv. Men vi driver da ikke politikk for å forsvare systemet, men å legge til rette for ordninger, slik at mennesker kan få leve gode og verdige liv. Nå blir det kun de familiene som har god økonomi, der hvor foreldrene har mulighet for at en kan være hjemme, som vil ha muligheten til å fortsette treningen med barna, og det Høyre sterkt imot. Og dette skjer altså, til tross for at tidligere har vært bred politisk enighet om dette. Og mange av disse barna vil bli dårligere gjennom å miste sitt tilrettelagte treningstilbud, som igjen vil kunne utløse større kostnader ved sykdom. Og hva disse barna vil tape rent personlig, det ikke målbart I penger. Og at regjeringspartiene bare avviser saken, det opprører meg.
I det minste så kunne de ha bidratt til at den etablerte praksis fortsetter til det offentlige utvalget som skal vurdere ytelsene til pårørende som yter omsorg, og som skal erstatte kommunale tjenester, har lagt fram sin innstilling.